Hva mestring? Det kan være så mangt. Uansett utgangspunkt, det handler om å snu kanskje om til «Jeg klarte det». I bedriftsidretten heier vi på mestring I form av små og store seire. Hver dag ser vi mennesker utfordre seg selv og vende motet om til mestringsfølelse. Du klarte det. Derfor har vi som mål å få så mange som mulig I aktivitet, uavhengig av utgangspunkt. Vi ser glede, innsats og godt samhold mellom lagspillere og venner. Vi ser bedrifter få et nødvendig verktøy for teambygging, lek og moro, og friske og motiverte ansatte I retur. Vi ser kolleger som setter pris på å ha en sosial arena, hvor man likeverdige og får til noe sammen, som et lag. Vi klarte det. Vi Norges største leverandør av folkehelse og sosial bærekraft. For helse handler om mye mer enn aktivitet. Det handler om tilhørighet, trivsel og livskvalitet. Om å bli sett og anerkjent, være en del av noe større og meningsfylt. Det legger vi til rette for med over 50 aktiviteter og et hundretals arrangementer som skaper utfordringer på alle nivåer. Med oss på veien har vi en motivert gjeng av kretser, medarbeidere og frivillige som bygger mestringsfølelse hver dag, året rundt. Og sammen kan vi få til hva som helst. Du klar?